Pedro! Vent da! Ok, folkens. Nå er vi på vei mot Karmøy. Da skal vi møte verdens sterkeste person i Norge. Nei, det er ikke meg. Det er ikke meg. All right, everybody. Vi er klare, vi drar fra Gardermoen nå. Sånn. Jeg kan slåss med deg. Og jeg kan gille deg. Men jeg kan ikke ligge med deg. Hallo, hallo, folkens. Her er vi nå utenfor Karmøy lufthavn. Og nå skal vi rundt her på Karmøy, for her er det en snakk om at det er en millionær som har vunnet. Og her er da TV2s eminente team. Og vi er med programleder, the one and only, Martin. Også fra Norsk Tipping, ingen ringere enn Pernilla! Du er veldig fin, innsordnes. Og husk det, folkens, at i dag kommer det til å ta helt av. Det kommer til å være en av de beste dagene i alles liv. Og nå skal vi ta en liten intro her, for å sette dette programmet her på dagsordenen i de dagene som kommer. Takk for meg, Alex Rosén fra Karmøy, the one and only. Jeg tror nesten du må sende til meg.